I uke 5, da skal du levere et utkast til den teksten du skal remediere i eksamensmappe 2 sammensatte tekster. Og det er egentlig en hjelp til selvhjelp dette her, for at vi ønsker at du skal starte prosessen tidlig med å velge ut det produktet eller den teksten som du ønsker å bearbeide, remediere i eksamen som skal leveres i uke 9. Det du skal levere er 3 ting. Det første, det er at du skal vise oss den teksten du har tenkt å remediere. Så det vil si at du går her på legg til oppgave, og så leverer du enten en fil, en tekst eller en link ved hjelp av de verktøyene du ser her på skjermen nå, til det produktet du ønsker å gjøre forandringer på. Nummer 2, vi vil at du skal gi en kort beskrivelse på hva du har tenkt å gjøre, hvilken pedagogisk merverdi har du tenkt å skape i din nye sammensatte tekst som er remediert fra originalteksten. Og 3, vi vil ha en beskrivelse av det verktøyet, den tjenesten som du har tenkt å presentere, publisere din sammensatte tekst. Alt dette vil vi at du skal levere inn i Canvas i denne innleveringsmappen. Punkt nummer 2 og 3 vil vi at du skal gå inn her på innlevering av tekst, og så skriver du svaret på punkt 2 og 3, og så går du til legg til oppgave til slutt.